Nettopp i vekstperioden er det aller viktigst å skaffe kroppen sikringskost. Dette har våre myndigheter innsett og tillagt så stor betydning at Oslo kommune innførte skolefrokosten i 1931 ved alle byens folkeskoler. Skolefrokosten, som hvert år koster byen store summer, er et pionerarbeid av Oslo kommune for å sikre byens barn og ungdom mot mangelsykdom. Den har vist seg så effektiv at en rekke land har innført Oslofrokosten, som den kalles internasjonalt, i skolene sine. Oslofrokosten består av frisk melk, knekkebrød, grovbrød, geitost, gulrot, epler eller appelsin etter årstiden, og tran i vinterhalvåret. Men når vi nå snakker om tenner og riktig kosthold, skal vi huske at rå grønnsaker og frisk frukt, foruten å være vår viktigste sikringskost, også bør bli våre daglige nydelsesmidler, som mest mulig bør erstatte slikkerier og søtsaker.